det, Jarle. Ja. Det er pers, det. Venner det. Presser du den innover? Jeg legger litt godt press på den. Henne. Der hadde du den. Yes! Kom og ta laksen. Den 5 kilo. Åh! Ikke slepp opp, slepp opp, slepp opp, slepp opp. Jeg glapper den. Det betyr bare en ting. Jarle får kjøre den igjen. Så det er dobbelt betaling det. Ja, det var litt futt igjen enda. Ja.
Eller gjerne filmet den teilingen der med en svidda, for den var jo tunge med en hånd. Ja, det gjør. Ja. Den så gjerne fin ut. Ja. Det er pass det, altså. Han øde fire i hvert fall. Det er bra. Jeg ble smen her to ganger. Han likte å skulle ikke være med på den. Nei. Det er ikke glad i deg i hvert fall. Nei, men de fleste synes det er greit. Men det er alltid noen unntak. Å, kom her. Ja, der ser du. Veldig nærme også. Det er en helt oppe steg. Ok, da tar vi teiling nummer to. Forhåpentligvis. Den siste. Sånn, nå har vi den. Nå går vi rett i land. Ja, nå går vi rett i land, for nå begynner Jarle å kommandere her. Vi kan legge den opp på en stein først. Ja. Om du tar tag i den. 5 kilo, det. En fine fisk, ja. Sånn, så må vi se. Løft opp, du. Så det er årets første, det. Ja, første kastet, første fisken. Sånn er det i Bjerkheim. Helt normalt. Ja da, det er vakkert. Takk for nå. Snakkes med neste fisk. Hei. Hei.